Hei og velkommen til nytt dypdykk i arkivene. Jeg heter Anne Gåsrud og har ansvar for privatarkiv her på Kuben. Jeg heter Anne Klippenvåg Pettersen og jeg jobber på museumsavdelingen her på Kuben, blant annet mye med samlingene. Ja, og ja. Vi tenkte vi skulle vise noen flere eksempler fra både arkiv og gjenstandssamlingen. Mm-hmm. Skal vi begynne med arkiv i dag? Ja. Vi kan begynne med det eldste vi har. Ja, det er veldig spennende. Ja, før sortedauen til og med. Oi. Mm-hmm. Det er ikke bare gammelt, men det er også veldig fint. Ja. Dette er et skinnbrev, del av det vi kaller for skinnbrevsamlingen vår, som er da de eldste dokumentene vi har på arkivet. Ja. Disse skinnbrevene de er da skrevet på kalveskinn, og ofte signert da med offentlig seil. Og dreier seg som oftest om eiendom, kjøp og salg av eiendom. Men andre ganger så kan det også være rettegang som har vært greia. Og det er tilfellet dette eksempelet. Dette brevet er fra 13. januar 1341. Ja. Før sortedauen altså, som kom med skip fra Bjørgvin i 1349. brevet er et vitneprov, det vil si det er to stykker som vitner på vegne av en som heter Orm. Han er beskyldt for å hogge i kirkens skog. Oi. Det er da ikke lov, selvfølgelig. Dette er ikke fra Aust-Agder, dette brevet. Dette er fra Marum på Vestfold. Jeg lurer på om det ligger i nærheten av Sandefjord, men jeg må innrømme at min kunnskap om Vestfold er litt mindre enn Aust-Agder. Men vitnet her påstår da at han ikke har hogd i skogen. Men de blir da altså ikke trodd. De klarer seg ikke å bevise at han er uskyldig, og Orm blir da dømt i lagmannsretten. Vi vet ikke hva direktdommen blir, men antageligvis så må han betale en bot. Ja. Det jeg synes er litt artig med disse samlingene her, det er det at disse brevene har overlevd 700 år med regn, vind, snø, kulde, mugg, ja. De ser slik ut. Vi har papirer fra 90-tallet, som i dag er uleselig. Altså 1990-tallet. Ja. Så moralen er, jo eldre ting er, jo lettere er det å ta vare på det. Men det er jo helt utrolig fin skrift. Det er veldig fin skrift, og jeg må igjen innrømme at jeg har ikke sjanse til å lese dette. Nei. Det er også en interessant ting ved disse brevene, det er at det er ofte veldig vakkert skrevet. Og det er jo fordi det er ikke alle som kan lese og skrive. Så det å skrive er en kunst i seg selv. Ja. Utover 1700-1800-tallet så kan mesteparten av befolkningen lese og skrive. Og det er da du får disse legeskriftene, disse kråketærne, som er nærmest umulig å forstå. Mm. Så det er rett og slett en demokratisering av skriften. Og det ser vi også i dag. Sikkert veldig mange lærere som irriterer seg over dagens ungdom, som jo da ikke kan skrive grammatisk rett. Men det er rett og slett fordi det er så mange som skriver hele tiden. Det er en demokratisering av skriften. Og da blir det plutselig ikke så viktig med rett grammatikk eller fin håndskrift. Mm. Men på 1300-tallet så var det såpass få at da var det en stor ting å kunne skrive. Mm. Jeg har jo prøvd å finne en naturlig overgang fra ditt skinnbrev til neste gjenstand. Og det har jeg egentlig ikke klart før en idé dukket opp når du snakket. Mm-hmm. Så vi kan jo si at vi skal gå fra en tapt tradisjon, som er fin håndskrift, til en annen tapt tradisjon, som er sørgesmykker. Ja, litt lang. Men noe måtte jeg finne på. Ja, ja. Så dette er jo da den
viktigste, mest sentrale sørgesmykket, som er sørgeringen. Det var den viktigste symbolet på sørge, for sørgesmykket. Og det er jo sånn at i dag, hvis noen nær en dør, så har vi egentlig ikke noe store symboler utad som viser at man er i sorg. Tidligere så hadde man jo sørgeklær, sørgedrakt og sørgesmykker, som gjorde at man kunne gå ut på gaten, og folk skjønte at den personen er i sorg. Men i dag har vi jo egentlig ikke noe sånt. Og sørgesmykkene har jo blitt en tapt tradisjon. Dette sørgesmykket er fra 1800-tallet. Det er, vi tror det er fra 1887, fordi vi tror at dette er et sørgesmykke etter en dame fra Arendal som heter Elisabeth Dedekam, som da døde dette året. Og nå er jo dette sørgesmykket litt sånn ripete i glasset, men som du ser så er det da en palme. Mm. Det er små perler inni her, og så er det da enten et fyrtårn eller en obelisk. Og så har vi da helt på toppen en oval, hvor det da står initialene ED, etter da Elisabeth Dedekam, som vi tror. Og det som er litt kult da, helt bakerst i laget, det består av menneskehår, og da etter den avdøde selv. Så tidligere så brukte man hår som materiale i smykker, og da ikke bare i sørgesmykker, også det var populært å på en måte lage, hvis du var kjæresten min, så kunne jeg lage et smykke med håret mitt og gitt til deg, så du husket på meg. Ja, så det var også smykker som man delte med venner og forlovede og sånn da. Men sørgesmykkene, de var veldig personlige. Og ofte var det sånn at man lagde sørgesmykkene selv hvis de bestod av hår. Fordi det var veldig mange som var redde for å klippe av håret til sin kjære og sende det til en sølvsmed eller gullsmed, som da kanskje ville bruke noen annens hår. Grunnen til at man brukte hår i smykkene, det var jo selvfølgelig fordi det kom direkte fra den personen som er død, men også fordi hår holder seg jo veldig godt over veldig lang tid, så det symboliserer evighet da. Så ved å gå med en persons hår som et smykke, så hadde man på en måte den personen med seg til evig tid, og man sørget for at personen skulle bli husket for evig tid. Så det er jo en ganske fin tanke i grunn. Tradisjonen med sørgesmykker, den forsvant, ebbet jo på en måte gradvis vekk, eller ut, eller hva man skal si, rundt Første verdenskrig. For det var jo en periode med veldig mye død og lidelse, så man tror at det er en av grunnene til at det forsvant. I tillegg så begynte man jo å kunne ta bilder av folk man var glad i stedet for, så det sentimentale aspektet forsvant litt. Og en annen viktig del var jo at det var jo kvinner som stort sett opprettholdt disse sorgtradisjonene da. Og når kvinnene måtte mer og mer jobbe utenfor hjemmet, så hadde de rett og slett ikke tid å sitte hjemme og lage sørgesmykker eller gå rundt i sørgeklær for den saks skyld. Så det er nok mange faktorer da, som spiller inn til hvorfor man sluttet med sørgesmykker. Ja, vi er kanskje ikke helt kommet der igjen at vi har lyst til å gå med andres hår som smykker, jeg vet ikke. Men, ja, jeg har sett eksempler på det i dag også, men ja. Det er vel kanskje ikke tenkt som et eget sørgesmykke, mer Nei. Som et minne. Ja. Mm. Så, ja. Men jeg synes egentlig tradisjonen med sørgesmykker er ganske fint, ja. Ja. Mm. Så det er det jeg hadde å vise frem nå. Da går vi fra sørgering. Sørgering til fest. Ah. Det er bra det gikk den veien. Her må jeg ha en liten jukselopp. Ja. Men dette er da et bindebrev. Og bindebrev er rett og slett brev som ble sendt for å binde noen til en avtale. Så hvis jeg vil at du skal holde en fest, ja. Så sender jeg et bindebrev, og da er du pålagt å holde den festen. Er det sant? Ja. Sånn var det før. Så
synes det var en god tradisjon igjen. Ja, jeg også synes det var veldig fint. Denne er sendt fra til Anna Olufsdotter. For hun har nemlig navndag. Tidligere så feiret man ikke så mye bursdagene sine, man feiret navndagene sine. Og det er ikke bare... Wow, det er jo kjempefint. Ja, det er nydelig, det er veldig godt for seg gjort. Og her er det da skrevet dikt, og her må jeg lese litt på min jukselapp. Dette er sendt 6. juli 1729, og der står det. Tapp i oss, i for oss, og skjenk det øl og vin må hede. Tag oss og sett til benk, så drikker vi med glede. Så... Dette er da fra Jylland i Danmark, og dette var nok en tradisjon som kanskje var størst i Danmark og Tyskland, men man hadde denne tradisjonen i Norge også. Cirka fra sånn 1600-tallet og utover til 1800, så faset denne ideen ut. Grunnen til at man feiret navndag og ikke bursdag var rett og slett, det ble ansett rett og slett som en ja, litt dårlig kutyme å feire seg selv på en måte, sin egen fødsel. Oh, ja. Men navndag er jo ofte knyttet til en kristen høytid eller en helgen, så den var liksom litt mer sturen. Ja, litt mer sturen å feire. I dag så feirer vi ikke så mye navndag overhodet. Jeg vet ikke om folk er klar over når de har navndag. Nei. Vi har navndag 26. juli. Å ja, så bra. Så da vet du det. Ja, men det er jo helt utrolig vakkert. Ja, og det er klippet ut i ett stykke. Det har blitt noen rift her og der, er jeg redd. Men det er utrolig flott. Det er liksom du ser her... muligens at du ser noen få sånne ord her. Anne Olufsdotter står det der da. Tror jeg skal klippe et sånt brev og sende til deg. Ja. Må ja. Du lage fest? Da må jeg lage fest, jeg har ikke noen valg. Fantastisk. Sende til Nakstad også, kanskje. Vi har jo funnet fram en gjenstand og et arkivstykke som på en måte snakker med hverandre. Ja. Skal vi ta og vise frem det nå, kanskje? Det kan vi gjøre. Ja. Dette er en av våre tidligste gjenstandskataloger, rett og slett. Her har man ikke bare skrevet opp nummerne. Det er da nummerne når de kom inn. Med en liten beskrivelse om hva det er og hvem som leverte det inn. Man har også tegnet, og så plutselig så vi denne tegningen her. Og da var du med en gang, den har jeg sett. Ja, den vet jeg hvor det er, for den har jeg akkurat sett. Og den er jo, ja, når man sammenligner det, det er jo en ganske god tegning. God tegning, egentlig. Dette er et våpen, som da består av treverk. Og så vet jeg ikke om du ser hva alt det spisse på enden her. Det ser ut til å være noen beinsplinter. Det er haitenner. Så det er jo veldig, veldig stilig. Jeg tenkte jeg kunne også vise, for det henger jo litt sånne lapper på. Og det er fordi alle gjenstandene våre, de er jo registrert med hvert sitt unike nummer, så vi kan slå opp nummer i databasen, og så finne ut alt vi har om den gjenstanden. Og denne gjenstanden har jo da nummer 8364. Det er derfor henger det hengende på. Nei, den har nummer 76, står det her. I den gamle protokollen har den det. Og så, vi er jo et veldig gammelt museum. Landets femte eldste. Stiftet i 1832. Og av og til i gjenstandsmagasinet så henger det på sånne gamle utstillingslapper på gjenstandene. Og her står det sverd med parerstang fra Gilbertøyene, laget av palmetre med egg av haitenner.
Det er et fektevåpen som også kunne brukes til støt og hogg. Så det er ordentlig godt våpen. Ja. Men så står det ikke at det er en gave i 1846. Jeg håper det stemmer med protokollen. Det stemmer ganske bra. Fra kapten Frederick Crawford, som i 1844-46 ledet den første norske hvalfangstekspedisjon til Sørhavet med barken 17. mai. Så dette er jo da, hva skal jeg si, en fangst fra den ekspedisjonen der. Det var jo egentlig en ganske kriseekspedisjon. De fanget veldig lite. Det var veldig misnøye ombord i løpet av den perioden. Kaptein Crawford skrev dagbok fra den turen, og han skyldte veldig mye på de udugelige franskmennene som var ombord, som skulle jobbe da. At de bare drakk og var late, og, ja, så det var derfor de ikke fanget noen ting. Kanskje champagnen var litt for søt? Ja, kanskje det var det. Så de fikk ikke så mye hvalfangst, men museet fikk en fangst da. Så det er vi jo fornøyde med. Det står for så vidt det her også, at det er kaptein Crawford som har levert denne. Så det stemmer med katalogen. Ja, så bra! Ja. Hva er det siste for i dag? Og det er, noen av dere har kanskje lagt merke til at jeg snakker om samlinger. Og det er vanligvis når vi tar imot et arkiv, så registreres dette arkivet for seg. Og vi lager en katalog over arkivet, og denne katalogen ligger da selvfølgelig digitalt tilgjengelig. Men det er jo ikke så lenge siden den digitale revolusjonen kom. Så før det så måtte man da lage fysiske kataloger. Og det gjorde at man kunne lage emnekataloger for eksempel, men det tok veldig lang tid å lage disse katalogene. Så en av måtene man gjorde det på var rett og slett at man tok enkeltdokumenter ut og laget samlinger. Så vi har for eksempel en båtsamling, en fartøysamling, som da er da registrert på hver enkel fartøy, og så er det dokumenter inni de som representerer disse fartøyene. Eller vi har da skinnbrevsamlingen, som jeg snakket om litt tidligere, som er da en samling av våre eldste dokumenter. Så har vi, etter min mening, den kuleste samlingen, autografsamlingen. Kult! Det er rett og slett en samling brever, ja. Som det eneste fellestrekk er at de er skrevet av en kjent person. Ja, ikke sant? Mm. Det er rett og slett en som har samlet på autografer. Ja. Disse brevene er litt sånn tilfeldig hva de er, men de er da verifisert skrevet av riktig person. Ja. Her for eksempel har vi fra Alexander Kielland, en kjent norsk forfatter. Det er da til barndomsvennen, fogd Christian Holfeldt. Det er, ser sånn ut. I seg selv så ser kanskje ikke det så veldig spennende ut, men det viktigste er jo selvfølgelig her Alexander Kielland. Da vet vi hvordan han skrev navnet sitt. Ja, det er jo en autografsamling, så autografer er viktige. Ja. Men vi har jo ikke bare norske autografer. Nei. Her har vi Felix Mendelssohn. For dere som har vært i bryllup, for eksempel, har kanskje hørt bryllupsmarsjen. Så har vi jo selvfølgelig et brev av Ibsen. Oi. Ingen autografsamling komplett uten et brev av Ibsen. Nei. Her har vi til og med en... Et av hans visittkort, takkekort. Ja. Her har vi da brevet i seg selv. Her har vi hans signatur. Veldig svungete på slutten. Ja. Må ha en litt sånn svungete signatur. Og så er det en av mine favoritter. Ja. Det er da... Ja, det var Henrik Wergeland, han er ikke så stor favoritt. Han er for så vidt en favoritt, han også da. Igjen, litt sånn vanskelig å se signaturen alltid, men det står da her et sted. Men nå kommer favoritten. Nå er jeg spent. Her kom Bjørnson først, vi hopper over den. Wellington. Ah. Det
Det faktisk flere brev av Wellington. Og disse da verifisert av The British Museum. Ikke sant? Mm. Så det står da veldig klart at dette ikke et veldig interessant brev i seg selv, men at det men at det er et ekte brev av Wellington. Mm. Her har vi da Bjørnson. Ja. Viktig person. 1858 dette brevet fra. Det til og med frimerke. Med frimerke. Mm. Litt spesiell samling. Ja, det vil jeg si. Men av og til så må man ha litt gøy samling. Ja. Ja. Da var det vel det vi hadde funnet fram til denne gangen. Ja. Mm-hmm. Så ses vi jo da igjen neste gang. Det blir siste gang. Det blir siste gang, ja. Så da får vi finne fram noen ekstra godbiter da. Jeg får gjøre det. Ja. Ok, ha det bra. Ha det bra.